Henrik Wergeland. Han som så rosen og ørnen og ravnen utspilt over klippenes kløfter. Han som så nypebusken som et smil fra sjelens hengende haver. Og verden, mørknende som natten bak tigerens tenner. Ja, verden. De klare stjerner, som åndens evige gudsbevis og kongetroner. Kongetroner som samler alt av ånd. Altets hviskende dyp. Natten. Som en ussel slaves strålende øyne, hvor gudegnisten mørkner til av sorg. Foran det grisne ugress, som kommer etter rosene, og som drikker av det samme lys, den samme sol. Hver dikter alene med sin Stella. Sjelens storm som beveger furuens krone. Er vinden. Er solen. Inngangen til dette rommet er et dikt om Henrik Wergeland. Det har rett og slett titlen Henrik Wergeland. Og finnes i samlingen Når hendene har rørt meg, som kom i 1981. Altså relativt sent i Gunvor Hofmos forfatterskap. I dette diktet så påkaller Hofmo den dikteren som gikk i kampen for å få fjernet jødeparagrafen i den norske grunnloven, som nektet jøder adgang til det norske riket. Og mot slutten av diktet så skriver hun også «Hver dikter alene med sin Stella». Og Stella var jo da Henrik Wergelands store diktemuse. Og slik vi har lest dette diktet, så skaper Hofmo selv en forbindelse til historien, hennes egen historie om Ruth Maier, altså hun alene med sin Ruth Maier. Ruth Maier var en nær venn av Gunvor Hofmo og en kjæreste. De møttes tidlig på 1940-tallet, og Ruth ble deportert 26. november 1942 med Donau, sammen med andre norske jøder. Og i dette rommet så har vi forsøkt å følge opp dette diktet til Gunvor Hofmo ved å vise hvordan jødesaken eller jødespørsmålet har vært et tema i norsk litteratur helt fra Henrik Wergeland. Så vi viser førsteutgavene av Henrik Wergelands to diktsamlinger, Jøden og Jødinnen, og de to pamflettene Jødesaken i det norske storting og innlegg i saken i jødesaken. Vi viser også grunnloven, hvor selve paragrafen som nektet jødene adgang sto. Vi vet ganske mye om Ruth Maiers liv fordi Gunvor Hofmo tok vare på dagbøkene hun skrev. Hun prøvde også å få dem utgitt på Gyldendal i sin tid, dette var tidlig på 1950-tallet, uten hell. Da Jan-Erik Vold, i forbindelse med sin bok Mørkets sangerske, gikk gjennom alt av Gunvor Hofmos etterlatte papirer, Så fant han disse dagbøkene, og i 2007 så ble de da også utgitt under titlen Ruth Maiers dagbok. Slik at alle, at den er offentlig tilgjengelig. Og selve dagbøkene blir faktisk vist for publikum for første gang. De har vi lånt fra Holocaust-senteret, som ellers tar vare på disse dagbøkene. Vi har også tatt med en liten tekst som Gunvor Hofmo selv skrev om Ruth Maier, som sto på trykk i Vinduet i 1948. Det var altså 2 år etter at hun selv hadde debutert som forfatter. Og da hadde hun i mange år tenkt på å skrive denne artikkelen. Langs hele den ene veggen her, så viser vi Georg Fossums etter hvert ikoniske bilde av folk som står på Vippetangen og ser Donau legge fra kai. Enkelte, deriblant Jan-Erik Vold, har spekulert i om det er Gunvor Hofmo som står ytterst til høyre, blir det her da helt ytterst på i menneskemassen, og tar farvel med sin Ruth. Det vet vi også ikke sikkert, men det kan være. I tillegg har vi med
et bilde fra det som nå heter Ruth Meyers plass. Denne plassen ligger på hjørnet av Glykstadsgate, Dovregata og Kromgata, ikke som ganske kort, bare noen hundre meter nedenfor der hvor Ruth Meyer hadde en hybel, og der hun ble hentet 26. november 1942. Og den første snublesteinen i Oslo, den ble også lagt til minne om Ruth Meyer, som vi har bildet av her. I tillegg så har vi flere av rommene også her. Gunvor Hofmo selv, som leser dikt, og mange av disse diktene er fra da hun leste på dansk radio etter å ha flyktet fra Gaustad, rømt fra Gaustad tidlig i 1955. Og her leser hun da i København på dansk radio fra Venn, jeg har våket. Jeg så min veninde den eneste. Jeg så henne gå for å dø. Og siden har trærne sørget, og siden har døden trukket min kropp og sjel og stemme ut i fortvilsens sjø. En av de sidene ved Hofmos forfatterskap som vi har hatt lyst til å fremheve er den politisk engasjerte siden. I sin ungdom så var Hofmo veldig opptatt av forfattere som Rudolf Nilsen, Nordahl Grieg, Arnulf Øverland, altså den tidens mest kjente politisk engasjerte forfattere. Og hun kom altså selv fra en venstreradikal familie. Og disse, hva man kunne godt kalle det politiske dikt, altså, eller sånn dikt som tar utgangspunkt i konkrete historiske hendelser, eller har en konkret krig som et bakteppe, de finnes spredt rundt i forfatterskapet. Og det ene diktet vi har løftet fram, det har fått titlen «Et skudd i Belfast». Og handler da om, eller på ulike måter har konflikten i Irland som et viktig bakteppe. «Et skudd i Belfast». «Et skudd i Belfast». Og et barn som vokser fra sitt liv. Det stryker over innskriften i trappoppgangene med sitt hjertes svamp. Så lenge siden. At gatene var fylt av uskyldig larm. At de sparket fotball på løkka i de hete julikvelder, der hundekjeksen sto som en grillastyrke i bakhold og duftet bittert av kveld. Nå slår virkeligheten det bleke vannet ut av oppvaskkummen. Og noe er modnet. Skyene legger seg som en soldatkappe på barnets skuldre. Det er også et dikt som viser hvordan Hofmo veldig ofte identifiserer seg med barnet, enten da barnet i seg selv, eller andre barn, og her da barn som vokser opp i krig, eller barn som vokser fra sitt liv i krig, som hun formulerer det. Vi kjenner ikke den konkrete bakgrunnen for dette diktet, men det er skrevet ganske kort tid etter Bloody Sunday, som var en hendelse som vakte stor harme her til lands, og også andre steder. Hvor mange sivile ble drept, så det kan ha vært et bakteppe, men det vet vi ikke sikkert. Noe av det som også er interessant med Hofmos politiske diktning er at veldig mange av disse diktene ble skrevet mens hun selv fortsatt bodde på Gaustad. Da tenker jeg på dette diktet om Nord-Irland, men også dikt om Vietnam og Israel. I Vietnam pågikk jo krigen til langt ut på 70-tallet. Konflikten i Israel var sterkt aktualisert på slutten av 60-tallet med Syvdagerskrigen og på begynnelsen av 70-tallet med Jom Kippur-krigen. Og selv om Hofmo satt da avsondret på Gaustad, og på mange måter var avkoblet fra virkeligheten, så fulgte hun altså årvåkent med gjennom mediebildet. Så det vi forsøkte å få fram visuelt i dette rommet ved å ha med det som var utsikten fra Gaustad. Og rundt her avisutklipp fra tiden.
Det er også med et utdrag fra en tekst som Hofmo skrev ved nyttårsskiftet 1937-1938, altså var hun bare 16-17 år, hvor hun skriver, og det tillater jeg meg å sitere, hun skriver «Året 1937 var endt, men det kom skikkelser i laser og filler som sa «Vi er nøden, vår tid er ikke endt». Det sto bleke soldater med lemlestede skikkelser på rykende ruinhever og ropte «Krig, i hvilken hensikt?». Og det kom en hvit skikkelse som bare kunne skimtes utydelig, som sa «Jeg er rettferdigheten. Jeg er død. Menneskene har drept meg». Dette skriver hun altså mens hun selv er veldig ung, men også før 2. verdenskrig har startet. Og jeg siterte det fordi, også fordi det er en del av den politiske diktningen til Hofmo rommer også dikt som reflekterer mer overordnet over moralske begreper som rettferdighet, som empati, som innlevelse, som toleranse. Og man kunne jo også si at Hofmos innstendige kretsing rundt ordet virkelighet, altså virkelighet er jo et av de viktigste ordene i forfatterskapet, også har en politisk side, altså det å spørre seg hele tiden, hva ser vi av virkeligheten, hva er virkeligheten, hva er virkeligheten for meg, hva er virkeligheten for andre. Og så har vi funnet fram førsteutgavene av Hofmos første store forbilder, Den røde front av Arnulf Øverland, Ung må verden ennå være av Nordahl Grieg, og på gjensyn diktsamlingen til Rudolf Nilsen. Oppslått på en gategutt hvor han skriver om østkantgatene som Hofmo helt sikkert kjente seg igjen i.